Fabian Stensrud-Næss, to målscorer for Arendal. De vinner 3-0 over videre. Hvordan oppsummerer du matchen? Vi er det beste laget hele kampen, synes jeg. Vi kan jo vinne 5-6-0. Vi føles det ut som, da. Vi brenner noen store, men... Nei, vi får 1-0, og så... Slår de er litt flinke på å slå ut på kant, og så doble der, og så innlegg, og så er de er store mannfolk, så de er gode på dødballer. Men vi får rydda unna, så får vi 2-0, og så river vi det inn til pause, og så... Andre gang så hadde vi vært enda mer nøye og enda mer konsentrerte, så tror jeg det ikke hadde blitt noe spennende i det hele tatt. Men så får vi 3-0 og er fullt fortjent. Men beskriv dine to mål. Første er det er Kim og Stian som kombinerer fint ut på kanten der, og så skipper Stian inn på bakre, og så er jeg der. Og andre er en kontering der vi får vente på midten. Pappa venter på å spille i bakrom, og så er man alene. Du er dytten, og du har vel 4 mål på siste 2 hjemmekampene. Hva er det som har skjedd med deg de siste? Nei, det handler vel om at jeg har fått fulle treningsuker over en lengre periode nå, da. Og ikke sånn... Trent en uke, vært skala i 2 dager, trent en uke, spilt kamp, litt sånn at du får uke inn uke ut, da. Med gode treninger og ekstra treninger. Og da vet jo jeg selv med meg selv at jeg kan, og da fungerer det bedre.